Velkommen hit, Adil Khan. Den har skapt noe debatt, denne serien. Hvor realistisk synes du at gjengivelsen av det norsk-pakistanske miljøet er? Taxi er jo en action-thriller, en spenningsserie, så ting er jo satt litt på spissen. Men dette som blir tatt opp med dobbeltliv, og hvordan man ikke klarer å forene det norske livet sammen med det pakistanske livet, er til punkt og prikke nesten korrekt for meg. 90% av ungdommen lever sånn, dessverre. Og når jeg snakker om på spissen, så må du også huske at det er bare 2 år siden det forferdelige æresdrapet skjedde, hvor en bror drepte sine 3 søstre med øks. Faizas drap ble også bestilt av en drosjesjåfør. Så disse tingene skjer. Du spiller Yavar. Yavar lyver. Hva gjør den lyvingen, alle disse løgnene, med et menneske? Det er forferdelig. Altså, du har fra dag 1 blitt lært opp av det pakistanske miljøet og av familien din til å respektere familiekjernen på en slik måte at du ikke kan gå imot dem. Du blir også til tider holdt tilbake for å integrere deg helt ut i det norske livet. Du får ikke dra i bursdager, du får ikke dra på leirskoler, du får ikke bli helt norsk. Foreldrens frykt for at barna skal bli for norske. Samtidig som du ikke kan integrere det norske livet hjemme. Og det er en påkjenning. Og det er veldig vanskelig å stå i midten der og ikke føle at du er hjemme her eller der. Og det rives mellom 2 kulturer. Ja. Må man velge? Ja, altså, du blir trent på fra dag 1 til å respektere denne familiekjernen så hardt at å gå imot det er helt umulig. Så de fleste blir dessverre da offre for familiens, altså bagasje man har med hjemme fra bygda, som er tvangsekteskap, valg av utdannelse, og så videre, og så videre. Men hvis man tvinges til å velge mellom den ene eller den andre kulturen, da må jeg spørre deg også, har du valgt? Jeg er veldig heldig som har hatt en liberal familie. I mitt tilfelle har det handlet om entertainmentbransjen, at jeg skulle stå foran på en scene og ikke bak en scene. Men på grunn av det har jeg også måttet leve dobbeltliv og blitt sinnssykt rå på å ljuge. Og det er ikke hyggelig i det hele tatt å se foreldrene sine ansikte og lyve. Det er en påkjenning. Du forteller om at reaksjonene mot deg nå av negativ art, de kommer fra det du kaller ditt eget miljø. Hvem er det? Ja, si det. Jeg også lurer på hvorfor det her skjer og hvor det kommer fra, men det er, altså, jeg kan tenke meg at det er fordi jeg kanskje representerer en forandring. Jeg oppfordrer ungdom til å ta et oppgjør med første generasjon. Jeg oppfordrer ungdommen til å tørre å stole på seg selv, tørre å drømme, tørre å gå egne veier, tørre å være norske. Vi har blitt tatt imot med åpne armer i dette landet her. Hvorfor står vi skyver imot? Hvorfor kan vi ikke bare bli tatt imot og bidra til noe positivt i dette samfunnet? Så jeg tenker meg at det kanskje er disse menneskene her som ser på det som en trussel, at jeg er i ferd med å ødelegge barna deres. Hvor lenge tror du denne rivningen kommer til å være der? Er det snakk om en generasjon? Altså, det er viktig å huske at man er sine foreldres barn. Man får den oppdragelsen man har hjemmefra. Og det har jeg reagert på selv ved å liksom møte ungdom. Jeg har alltid trodd at vi er på vei et sted, og det er vi. Jeg skal ikke ta alle under én kam. Men vi har mye arbeid igjen. Det er mye skeptiske holdninger der ute, og mye tabu, og mye en evne til å på en måte skjule sannheten. Jeg har lest et sted at du begynner å bli litt lei av å snakke om dette, og se tilbake. Tror du andre snart kan få slippe det, og at det skal bli lettere å ikke rives mellom ulike verdinormer? Ja, men det er der jeg mener ting som taxi hjelper, da. Altså, vi har et virkelighetsbilde som viser hvordan det er. Hvordan en normal norsk-pakistaner har det. Hvordan en far som har en datter som er sammen med en pakistaner, følelsene hans. Hvordan en far som er pakistaner, og alle disse tingene. Disse temaene blir tatt opp, og det er viktig. Det er der debatten starter, og det er der vi vil bidra med noe positivt, da. En episode igjen av Taxi, ikke sant? Neste uke mandag. Ja. Takk for at du kom til Dagsrevyen. Da skal vi ha sport.